opptatt lyden og prøv å snakke. Hallo? Ja. Ja, tror jeg er bra. Ja. Yes. Da ønsker vi velkommen Tina. Tina Alfredsen, du var med i en del konkurranser i fjor. Ja. Tegnet blant annet et veldig imponerende bilde i MS Paint. Imponerer generelt med håndtegningsferdighetene sine. Hva er det du skal gjøre for oss i dag? Jeg skal tegne et motiv. Et landskapsbilde med en eller annen karakter. Fra scratch. Hvor lang tid regner du med det skal ta? Ikke så veldig lang tid. Ikke så veldig lang tid. Det gleder vi oss til å se. Tina er også mentor, sitter der borte. Så det er bare å komme og spørre henne, og vi har også flere grafikkmentorer her. Masse folk som kan hjelpe til hvis du er interessert i å begynne å tegne eller lage grafikk selv. Så stor applaus, og sett i gang. Takk, takk. Ok, når jeg tegner, det første jeg gjør er å starte med en veldig lys strek. Noe som er veldig fint hvis du skal skisse et bilde, for eksempel. Og det er veldig viktig å bare ikke tenke så veldig mye på detaljer, bare tegne inn litt random. Tenke litt komposisjon. Prøv å ikke få alt midtplassert i bildet, det er veldig kjedelig. Og ha litt kontraster mellom hvor høye og lave ting er. Bare skisse seg litt fram og... Hvis du vil lage litt mer detaljert skisse, så prøv å lage på et nytt lag. Bare litt... Tenk raskt. Ikke prøv å... henge seg opp i detaljer med en gang. Så det er bare å tegne fort, fort, fort. Få ned ideen sin så fort som mulig. Så merger layer da, og gjør så den setter vi den til multiply. Når du setter en ting til multiply, så kan du tegne under. Og da vil du se streken dine. Og det er veldig fint, for vi skal ikke fortsette på skissa nå. Nå skal vi begynne å legge inn farger. Det er det jeg alltid pleier å gjøre når jeg tegner bakgrunner. Da starter du med en farge som du mener kanskje er en fin grunnfarge, for eksempel. Litt lysere. Det kan være hva som helst. Så jeg ser for meg bildet mitt skal bli en litt blåaktig skog, så da begynner jeg med blå. Og så kan du velge om du vil at det lyseste skal være bakerst i bakgrunnen, eller det lyseste skal være forrest. Jeg liker å ha lyset bak så lenge når ting blir... Jo lenger bak ting er, jo mer fade blir det ut, og du... Hvis jeg har sett sånn blåne bak blåne metoder, hvis jeg ser langt unna, så blir det sånn blåere og blåere. Så blir fadet ut. Det er en veldig fin måte å lage bakgrunn. Skal vi se. Bare ta litt lyst, helt bakerst. Det aller bakerste, det skal ikke være noe komplisert. Hvis det er en skog, for eksempel. Så vil vi jo ha trær i bakgrunnen, men vi trenger ikke så mye detaljer på dem. For de er så langt unna at øyet klarer ikke å fokusere på detaljer. Så er det bare å tegne inn noen random streker. Og jo nærmere en ting kommer, jo mørkere blir det, og da kan du for eksempel legge på litt blar, som er streker. Og så kan du også bruke eyedropper. Hvis du holder nede alt, så kommer eyedropper, og da kan du velge farger rundt. Det er det jeg gjør når jeg da, i stedet for å gå inn på her og velge en farge som kanskje passer, så er det bedre å heller bare bruke eyedropper. Den er veldig fin. Da kan du bruke alle fargene rundt deg, og da kan du også bruke den her for å lage mørkere farger. Og så jeg liker også å tegne med opacity sånn på 60 rundt der. Hvis den er alt for sterk hele tiden, så blir det alt for kjedelige linjer. Men hvis den er, så kan jeg shade.
uten problem. Så da velger jeg den laget forgrunnen mørkere. Og jo nærmere forgrunnen er, jo mørkere skal den være. Og nå har jeg som oftest bare fokusert på å lage inn formen på bakgrunnen med å bare bruke samme type farge. Bare for å få inn ideen på hvordan jeg har lyst til å ha det. Og nå kan jeg for eksempel, jo nærmere en ting er det, jo varmere er fargen for eksempel. Og da kan jeg legge inn varmere farger. Men fortsatt beholde litt av det blå, så du gjentar farger, det er veldig lurt. Det lager en litt kul effekt. Hvis det er noen spørsmål, så er det også bare å spørre. Så nå for eksempel eyepacker jeg den, og jeg da tar den her, så blir det en helt annen farge. Og da kan jeg da eyepacker den igjen for å fortsette å bruke den, for det er den jeg syntes passet. Ja, hvis det er noen spørsmål, så kommer jeg rundt med mikrofonen, bare rekk en labb i været. Så det er bare å få ned selve ideen. Det er ikke så viktig på dette nivået her hvordan det ser ut egentlig. Om du ikke er så veldig fornøyd med former, det ser ikke detaljert nok ut, så gjør ikke det noe, for det skal vi fikse på senere. Det som også er litt fint med, det er veldig mange folk som bruker veldig mange lag, men jeg liker ikke å bruke så mange lag, for nå har jeg full kontroll på det laget her. Det blir som å male. Hvis noen har prøvd å male med vanlig maling før, så må du male over feila din og rette på. Det er kanskje ikke den mest trygge veien som folk tror, men jeg synes du får et mye finere uttrykk når det er mye mer mart. Og hvis vi for eksempel skal velge en light source, hvis vi skisser inn en karakter, så aldri liksom ser karakteren midt i bildet, det er ikke noe spesielt. Hvis noen har hørt om det gyllene snitt, så er det noe som heter, det er akkurat så veldig rett linje, men i disse punktene her, er det noe som heter gyllene punkter. Hvis du plasserer ting der, så får du et veldig bra komposisjon, eller hvis du plasserer ting på disse linjen her, for eksempel. Så som nå har jeg allerede plassert den bakgrunnen, så den passer her. Og det her har jeg ikke noe, så da kan karakteren min for eksempel være her. Så jeg nå skisser inn karakter. Det trenger heller ikke være så veldig fint, for vi skal gjøre det på samme måte. Bare få inn en slags form. Den er også, så lager du et nytt lag som er karakter, for eksempel. Så tegner du karakteren på det her, dette laget. Hvis vi vil for eksempel at denne karakteren her er light sourcen vår. For eksempel hvis den har noe glødende på seg. Så må vi også
passe på at lyset kommer. Lyset kommer fra den. Og jo nærmere ting er karakteren, jo mer lys får det på seg. Så vi fjerner den nå. Kontraster er veldig viktig. For da å tørre å gå helt i det aller, aller mørkeste til det helt lyseste, det er veldig viktig. Bare ligge på ting du føler. Jeg tenker liksom ikke, jeg planlegger ikke så veldig mye før jeg starter. Jeg har en idé i huet, så tegner jeg. Når jeg for eksempel er veldig fornøyd med selve ideen, så merger jeg alle layera. Så nå har jeg bare ett layer å jobbe på. Og når du har en opacity der, så kan du kan leke litt med fargene. Lage gradients. Det er bare å tegne. I bakgrunnen så pleier ting å blende seg veldig mye mer. Så det er bare å... Jeg tegner liksom... Jeg prøver ikke å fokusere på å tegne sånne fine ting. Jeg prøver å tegne det så fort som mulig. Jeg liker også å gjenbruke farger. Og bare velger den blå. For eksempel. Så kommer det jo også selvfølgelig lys fra bakgrunnen her, så lenge det er lyst. Så vil jo noe lys komme derifra. Lyse opp. Og hvis du for eksempel føler veldig at du ikke har så veldig mye kontraster på bildet, og du tør ikke å forandre på fargen helt, så kan du alltid trykke Ctrl L. Da får du opp levels.
Og kan du dra i den her og gjøre ting enda mer så dramatisk du bare vil. Du kan også trykke Ctrl-U, da får du opp Hue og Saturation. Her kan du skifte, kanskje du har lyst til at det skal være litt mer sånn farge. Så er det bare å dra i den. Eller så kan du gjøre mer intensitet, eller mer grått. Det går også an. Eller lyst og mørkt. Jeg bruker den her veldig ofte. På alle mulige ting, for eksempel hvis jeg lager et nytt lag. Og jeg synes, ja, jeg var ikke så veldig fornøyd med en farge jeg for eksempel prøvde å putte inn. Så vi tar den. Her for eksempel. Hvis jeg vil ha sånn, for eksempel en slags tåke der. Oi. Oi. Og jeg vil prøve kanskje å sjekke om andre farger passer bedre, så kan du gjøre sånn her. Og da kan det hende du finner farger du kanskje synes passer mye bedre der, og da har du allerede testet det ut, så da kan du for eksempel slette det laget og gjøre det på det laget her. Så layers er veldig fint hvis du er veldig usikker på hva du vil gjøre, for eksempel, men jeg liker å teste alt på. Man burde ikke være redd for å gjøre feil eller for at ting ikke ser bra ut med en gang, det burde man ikke fokusere på. Og gjenbruk av farger, det er det like. Fortsatt passe på hvor lyset kommer ifra. Kanskje du vil ha, nå har jeg fokusert mest på bakgrunn her og mellomgrunn. Du kan også ha en forgrunn, og hvis du er veldig redd for at forgrunnen ikke skal se bra ut, så kan du starte på et nytt lag og lage en eller annen slags forgrunn. Da velger jeg å lage litt blar. Og det, forgrunnen burde overlappe litt av det som skjer. Så det ikke blir bare en ramme, men en del av bildet. Du kan også gjøre så forgrunnen kommer inn i mellomgrunnen, for eksempel. Altid når jeg starter å tegne, så ser det helt rart ut. Det ser aldri ut som det blir noe som helst. Men så lenge du har en klar idé om hva det er du skal lage, så er det egentlig samme hvordan du starter. Bare holde på den ideen. Og det kan også hende med at du for eksempel gjør en helt feil ting, men det ser bra ut, så kan du fortsette på den. Det er masse muligheter. Og jeg liker også at objekter ikke har bare én farge, for eksempel at det treet her er bare brunt, eller graset er bare grønt. Det er jo ikke sånn naturen er, egentlig. Hvis du går ut og ser på graset, så ser du at det er veldig mange farger i et gras. Og det er veldig moro å leke litt med farger og kontraster. Så kan du alltid bare gå tilbake og legge av på ting, eller fjerne ting du ikke liker. Aldri være redd for å gjøre det. Så kan du alltid zoome inn hvis du skal gjøre detaljer, så burde du sette opp opacity. Da er det mye lettere å lage detaljer.
Du ser jeg bare tegner over feila. Hvis jeg gjør feil, så bare fortsetter jeg helt til jeg liker slik det ser ut. Så trenger ikke for eksempel hvis du vil gjøre om et helt område, så kan du alltid bare puste ut og starte på nytt. Når du painter på den måten her, så er det liksom ikke så... Du trenger ikke å passe på at alle strekene er helt perfekte. For det er liksom helheten som blir liksom sett på. Og ting du vil at folk skal fokusere på, for eksempel ansiktet til den dragen her. Ting som fokuseres på burde være mye mer detaljert enn ting rundt, for eksempel. Det er en veldig fin måte å forsterke hva øyet skal se på. Så da kan du legge mye mer arbeid i det. Og som sagt, komplementær kontrast er veldig fint å bruke. Nå som jeg har veldig mye blått, så burde jeg også bruke litt oransjt. For å komplementere det blåe. Øyet vårt liker komplementær kontraster. Og ved at jeg bruker grønn nå, så kan jeg også bruke rød, som er komplementær av grønn. Og den brune her er veldig rød. Rødlig. Og trær er runde, så da er det fint å forsterke den formen ved å bruke linjen. Så i stedet for bare å lage masse rette streker, eller helt rette streker, så blir den veldig flat. Så det er en veldig fin måte å bare understreke at dette her er et tre. Det er et magisk tre. Sier vi. Må også gi litt lys fra karakteren til disse bladene. Det er liksom å tenke tredimensjonale former. Sånn som disse bladene her vil jo dekke til dette bladet der mye, så du vil ikke få så mye lys på den som på de aller fremste her. Og hvis du vil ha en mye mer glødeffekt på disse der, hvis du ikke føler at du får til noe, så kan du velge en tilnærmende farge av den. Kan du, skal vi se, bruke blur og legge på sånn. Og så kan du gå her på blending modes, og her er det utrolig mye rart. Så kan du bare gå igjennom til du finner den du liker best. Hvis du finner en du er passe fornøyd med, men du synes ikke den gløder nok, for eksempel, det ser veldig tamt ut. Så kan du bare gå innom den. Kontraster er tingen her. Da kan du painte inn. Og hvitt som er det aller lyseste. Så nå ser dere at det er veldig blurry rundt her. Da kan du også fortsette å bruke iPicker
og laget tekstur ved å bare fortsette med den fargen. Så det ikke blir sånn flatt. Hvis jeg for eksempel ikke er så veldig fornøyd med øyet, så går det for eksempel an å gjøre det helt om. Det er veldig spennende å leke med alt mulig. Bare prøve seg fram. Og ikke gi opp, selv om du ikke liker det, så burde du ikke gi opp. Bare fortsett til du føler at det nå begynner å kanskje se ut som noe du liker. Han er ikke suksessfull hver eneste gang, så det er bare å prøve. Prøve og prøve. Ja, det er som om moro. Vi vil jo at karakteren skal være hovedmotivet, liksom. Det er det vi vil se på. Her har jeg, hvis jeg bruker piler, ubevisst gjort så mye peker mot karakteren. Det kan du også gjøre bevisst, det er veldig lurt å bare få ting til å peke mot karakteren. Hvis du gjør det i en bakgrunn, så kommer blikket til å gå mot karakteren uansett. Så du kan da for eksempel gjøre om så ting faktisk går. Så du får flere ting som går mot karakter. For eksempel her som blad, som graset vil ha sett ut som det går fortsatt videre nedover. Så kan du... Gras vokser i alle slags mulige retninger. Gras skal ikke se ut som... Sånn. Gras er mer bulter til bulter. Så det går an å bruke bakgrunnen til en bra ting. Og prøv å, når du lager bakgrunner, så prøv å plassere karakteren inn i bakgrunnen, og ikke bakgrunnen bak karakteren. Det er ikke like spennende alltid. Skal vi se. Vi får inn noe. Arm. Og det er heller ikke så veldig viktig å få med alle mulige, sånn som alle superviktige detaljer på bein og sånn, er ikke så veldig viktig, for det er ikke det vi vil fokusere på. Så det kan bare blende seg inn med bakgrunnen. Vi ser liksom at den har bein, men du trenger liksom ikke å vite alle hvordan scales ser ut, eller huden, eller pels, eller hva det er du ville lagd. Gras overlapper jo. Den ligger jo i gras. Jeg eyedropper alle mulige, hvis jeg kan gå nærmere. Så ser du da forskjellige farger på
alle disse områdene her. Så i stedet for å bare bruke samme farge på graset, så prøv å bruke litt av alle. Jeg får litt variasjon. Så det ikke blir likt overalt. Det er veldig, blir veldig fort kjedelig hvis det er veldig likt. Alt skal se skikkelig perfekt ut. Det kan fort bli veldig kjedelig. Så hvis du vil bare gjøre at området mørker, så bare tegne på. Så lenge du tegner med low opacity, så er det veldig moro. Hvis jeg hadde tegnet med full opacity nå, så hadde det blitt vanskeligere å blende farger. Men denne fargen her, som er veldig lik den, den hadde ikke fungert å tegne like bra med opacity, og da kunne jeg for eksempel gå på 100, hvis jeg da vil ha med den fargen. Så det er hele tiden, jeg pleier å skifte på disse ganske ofte, men jeg holder meg som oftest på 60. Så det er bare å gi et lite hint av at dette er en form og ikke en flate. Så godtak den som ser bildet som oftest veldig bra. Gi den litt tredimensjonal form. Så må vi også ha litt lys på den fra bakgrunnen. Og jo lenger ting er bak, som jeg sa i sted, jo mindre detaljer får du, så gras er jo egentlig ikke så viktig helt bakerst. Du kan ta litt, men ikke så mye. For øyet vårt hadde jeg ikke sett. Ser ikke ting som er veldig langt unna. Og jo nærmere da ting kommer, jo mer teksturer og sånn kan du putte på. Legge på, eller hvordan folk sier det. Og stein nå, det er veldig morsomt å lage. Selv om det er, jeg synes det er litt vanskelig, men stein er liksom mer flater som er veldig store kontraster. I forhold til gras, som du kan liksom bare leke med. Ikke trenger å ha så mye kontraster alle steder. Så du trenger liksom ikke å fokusere på at all steinen skal se så naturalistisk som mulig. Naturalistisk, faktisk. Former er... Det er veldig moro. Og i skyggen og der så er det ikke så mye detaljer. Da kan du prøve å... På en eller annen måte få det til å bare... Ikke få det ta så mye oppmerksomhet. Og nå der så tar jeg retningen av graset mot karakteren at. Så jeg for eksempel bruker litt mer grønt i bakgrunnen, så kan jeg det.
Alle som skal delta i Call of Duty-konkurransene må melde seg hos Game før klokken 18.00. Det var påmelding til Call of Duty-turneringen. Meld deg hos Game før 18.00. All participants for Call of Duty tournament, please report to Game before 18.00. Det som også er veldig fint med å jobbe på ett lag, er at nå vil jeg for eksempel flytte den der. Og hvis jeg har lagd den der på masse forskjellige lag, så må jeg finne at alle lagene hvor den er. Nå kan jeg bare flytte den. For nå er den på samme lag. Så kan du trykke Ctrl-D, da deselekter du. Så er det bare å fylle inn området som ble gjennomsiktig. For eksempel her så vil vi ikke ha den så sterk, men vi vil blurre den ut. Hvis du da bruker blur, så blir det veldig, det blir alt for soft. Det er liksom så, nei, det er i hvert fall ikke det jeg liker å gjøre. Når vi har low opacity, så kan du farge en runde, da får du en ny farge her, så kan du velge den. Farge, da får du en ny farge, og så kan du gjøre sånn. Det synes jeg er en mye bedre måte å gjør det på, for du får et mye mer malerisk uttrykk. Og det gir det også litt frihet til å bare leke med streken. For da har du liksom helt full kontroll på hvordan du vil at bløren skal se ut. Hvis du for eksempel ikke vil ha bløren likevel, så kan du enten trykke Ctrl-Z, Ctrl-Alt-Z, for da tar du ikke alt. Eller så kan du bare skru den til 100, og så bare farge. Så kan du bare gå tilbake. Hvis du for eksempel har litt tekstur på blad, så kan du alltid bare legge på. Den passer på å gjøre det på alle andre også. Jeg trenger ikke å være så nøye med hvor fine streken blir. Og så pass på så du ikke har lik nedover hele. Det blir også veldig fort kjedelig. Nå at du bare har det gøy med streken. Går litt klikk. Det er det som gjør tegning så gøy. Så bare å tegne vekk ting du ikke er fornøyd med. Det er ikke så...
farger synes jeg veldig viktig å øve seg på. Bare ikke prøve å få så rene flater, men tørre å bare klasje inn en helt, helt random farge. Hvor som helst. Jeg liker å gjenbruke farger, det har jeg sikkert sagt 50 ganger. Men det er mange som kanskje ikke tenker at det er røde blad. What? Det går ikke an. Men jo da. Det er ikke så viktig. Farger har en tendens til å hoppe på hverandre. Jeg vil at ansiktet skal stå mye mer ut enn alt andre, og da legger jeg mye mer detaljer. Men passe på så ikke det blir alt for mye detaljer. Det kan mange ganger ødelegge. Det er også veldig fort gjort å overjobbe med et bilde. Du bare fortsetter og fortsetter og fortsetter og blir aldri fornøyd, eller du føler ikke at du føler kanskje at en hel område, et helt område av bildet ødela for eksempel hva du hadde tenkt i starten. Da burde du heller lagre bildet og så fortsette på det, hvor du pusser ut alt det du ikke liker og starter helt på nytt på det området, liksom. Du burde aldri være redd for å gjøre det. Eller hvis det er ting du ikke syns er for langt ned eller noe sånt, men du er litt redd for å ødelegge tegningen din, så aldri være redd for å for eksempel bare ta et helt område og flytte dit du vil, og så for eksempel stopper du det, og så fikser du på de områdene. Det er helt fullt mulig.
Jeg tenkte jeg skulle bare avbryte kjapt og bare høre om det noen som har noen spørsmål underveis nå. Noen som kommet på noe dere lurer på? Nei, dere får bare vinke til oss. Ja, der ja. Er du veldig nøye med proporsjoner? Hæ? Er du nøye med proporsjoner? Proporsjoner, det varierer. Sånn som for eksempel, jeg kunne alltid ha gått over den karakteren her med red lines for å gjøre anatomien mye bedre. Hvis det er noe jeg, hvis jeg for eksempel synes den armen her ser helt, den her ser helt feil ut. Uansett hva jeg gjør, så ser den her feil ut. Da kan jeg alltid gå inn og tegne skjellett av hvordan armen ville ha vært. Hvis du forestiller, her kommer halsen, og så har du skjelletthuet, ribbein, andre armen. Du kan alltid gjøre sånn, men du spørs hvilken deler som jeg synes er viktig. Sånn som her synes ikke jeg for eksempel bakkroppen eller beinet her er så veldig viktig. Spesielt ikke det beinet her. Det her ser jo helt... Hvis du tegner en strek over det beinet her, hvordan jeg har tegnet det, så ser det jo helt rart ut. Det er jo ingen arm som ser sånn ut, men det er ikke så viktig i det bildet her. Så jeg, når det gjelder proporsjoner, så pleier jeg som oftest å bare legge vekt på det viktigste. Hvis jeg for eksempel ikke vil, hvis jeg vil ha anatomien helt så riktig som mulig da, så vil jeg ha brukt mye mer tid på skissestadiet og fått skissa mye mer riktig. For det går jo an. Hvis jeg vil putte inn en karakter-tell her da, hvor jeg da viser at jeg vil at anatomien skal være mye bedre. Så kan jeg... Da er jeg for eksempel mye mer nøye med å få ting til å bli riktig. Og hvis jeg ikke liker, sånn som den her på neste eget lag, jeg kan flytte den rundt. Passe på sånn, ikke tangerer med ting i bakgrunnen, sånn som hvis den hadde vært der, så hadde den tangert helt med det treet. Og da hadde ikke passet, da er det bedre å flytte den dit. Og så på tangeren der, så da kan du for eksempel forandre på bakgrunnen, aldri liksom... Ikke prøve å begrense seg. Og hvis den, skal vi se... Multiply. Og hvis jeg da vil ha den til å se, så følger jeg... Da, nå følger jeg skissa mye mer enn jeg gjorde med den andre. Du trenger ikke å tenke på at du tegner over deg, bare pusse ut etterpå. Hvis dette her er samme vesen, for eksempel, så passe på å bruke opp et samme fargekode. Men så lenge denne her er mye lenger bak, så er det ikke så viktig med så mye detaljer. Så det kommer jo ofte an på hva jeg tegner når det gjelder proporsjoner. Hvis jeg tegner for eksempel ting som ikke er fantasy, da er jeg mye mer... Da prøver jeg å gjøre anatomien mye mer lik. Men det er ingen som vet hvordan drageanatomi ser ut, men du kan jo alltid få en sånn cirka idé ved å se på, ta ideen fra ekte dyr eller vesener. Så nå har jeg jo skiftet helt fargen, for eksempel, på kroppen, så du trenger ikke å velge riktig farge helt fra starten av. Det er veldig mange som kan henge seg oppi, og de vet ikke hvilken farge dyret de skal være, eller karakteren, eller hva det er de lager. Det er ikke så viktig, for du kan alltid bare painte over. Så
Hvis du tegner for eksempel veldig fine linjer og ikke painter på denne måten her, da, så må du liksom planlegge mer, eller i hvert fall jeg må planlegge mer. Nå kan jeg, er jeg liksom helt fri til å bare gjøre nesten hva det er jeg føler for. Så kan du også merge skissa ned hvis du liker linjen som du hadde, selv om det bare er skisse, så kan du fortsatt ha dem der. Da har vi et spørsmål til. Ja. Av og til så har du jo lyst til å ha spesielle former, for eksempel sirkler, trekanter eller sånne ting i figurene dine og til og med skapningene dine. Men det største problemet jeg har er å få sveriske former til å se sverisk ut. Jeg får dem alltid til å se hakket eller litt klumpet ut. Så har du noen tips til for eksempel få dem til å se ut som det er faktisk en kule av en eller annen måte? Ja. Der kan jeg kan jo tegne inn den her. Hvis du har, det passer jo inn i bildet, si at den beskytter en kule da. Da starter du med en sirkelform, en flat. Og det er også viktig å tenke på, lys er det eneste du trenger å tenke på. For hvor lyset treffer vil jo alltid slage skygge. Så den her vil da også, den vil få lys herifra. Men den vil også få lys herifra. Og da må du helt til å tenke på at den her er en rund form. Det blir det samme som på treet. Ikke tegn sånne rette streker, for da blir den flat med en gang, men tenk på det som en rund form. Ikke vær redd for at den ikke ser så veldig bra ut i starten. For du kan alltid bare fikse og fikse helt til du er fornøyd. Og så vil den også, så lenge dette er en veldig glasskule, så kan den for eksempel få at litt farger bouncer fra graset her. Det er veldig lurt å kjøpe seg for eksempel klinkekuler. Det er veldig fint. Og så legger du klinkekulen foran det, og så setter du på masse forskjellig lys. Og så prøver du å se bare hvordan det ser ut, og så tar du bildet av det, og så tar du bildet inn i Photoshop, og så prøver du å herme etter det bildet. Så du liksom zoomer helt inn, og så prøver du å herme etter det. For da ser du litt hvordan lyset påvirker. Hvordan ting rundt kula påvirker, da. Så jeg har liksom beholdt alt rundt kula til å være ganske lyst, mens jeg liksom skyggelegger. Hjelper det liksom det du spurte om? Putt over litt gras. Vi vil at den skal ha en ekstra shine. Den er en spesiell kule. Da kan du ta opp den her, for det lys, det kommer som oftest sterkt på, hvis dere har sett sånne folk som tegner epler, og så tegner de sånn vindueskarm. Har dere sett det før? Det er alltid sånn helt, det er aldri noe spesielt fade ut. Men lys er noe spennende greier.
det noen andre ting noen lurer på? Som har noe med, skal vi se, pusset beinet på han der. Da setter vi i gang årets foredrag fra scenen. Og det blir et antall foredrag som går i foredrag. Han er litt i bakgrunnen, så han er litt mer fadet ut. For å få en litt mer sånn foggy følelse. Så gjentar vi suksessen fra i går med Simon, fra i fjor, med Simon McCallum. Vi får et foredrag om gentrification fra han. Vi får et foredrag om framtidens teknologi av Omid Mutahari. Og vi får et foredrag passer på så ting ikke tangerer. Og Rune Jostad som til slutt skal snakke om law and order on the internet. Det starter fra scenen om et par minutter. Tror ikke det er så veldig mye mer jeg kan vise. Det er sånn jeg som oftest tegner. Ja, jeg tegner på veldig mange, mange forskjellige måter, men da hadde jeg tatt en hel uke og skulle vise det. Men ja, er det ikke noe flere lurer på? Ja, du? Jeg ser du har sånn 4-5 forskjellige brushes som du bruker ofte. Ja. Har du sånn spesiell setting på deg? Nei, jeg bruker vanlig brush som følger med Photoshop. Helt vanlig. Det er en helt vanlig en. Jeg liker ikke custom brushes, for jeg liker å gjøre alt selv. Ok. Så du har ikke satt på sånne smudge eller noen ting? Nei. Nei. Jeg bruker bare opacity. Så da, jeg har bare paint pressure på hvor tjukk og tynn streken blir. Ikke på hvor hardt du tegner med den. Det er det eneste. Ja. Ja. Vi legger ut tegningen etterpå. Og du kommer til å være i loungen her og kan ta flere spørsmål, tenker jeg. Jeg sitter bort på den, hvis dere ser den store hvite plakaten det står Krillbite på, så sitter jeg der, bak den. Og det er også mulig å bare gå i infodesken her og spørre om hjelp. Det er flere andre mentorer som kan hjelpe til med tegning også. Men da tror jeg vi kanskje runder av, for da begynner foredrag der borte. Så da gir vi en stor applaus. Og så gir jeg ordet videre til Lassen. Yes, og jeg tenkte å, ja, tusen takk, Tina, for veldig imponerende oppvisning. Vi putter den ut på gathering.org, sånn at dere kan laste ned og titte på den. Å, dæven, dette. Det ser faktisk enda bedre ut på skjermen her enn på prosjektoren. Nå som dere har lært å tegne veldig fort, så har jeg et forslag til dere. Og i den forbindelse så inviterer jeg da Stefan Eriksen fra Norwegian Game Awards til scenen. Godt klappe for han også. The Gathering samarbeid med Norwegian Game Awards. Kan du fortelle oss hva Norwegian Game Awards er for noe, Stefan? Norwegian Game Awards er en konkurranse for studenter som ønsker å lage dataspill. Det er stor konkurranse. Stor konkurranse som, ja, det er store pengepremier kan vinne. Og på TG i år så har vi to konkurranser, Hype Awards og Concept Art Challenge. Ja. To konkurranser, Hype Awards og Concept Art Challenge. Concept Art Challenge tenkte jeg at det er perfekt for dere nå, som dere har lært speed painting. Det er frist i dag klokken 6. Og ja,
Bare bli med på det. Det 4000 i premiepotten, så det verdt å prøve. Yes, takk for meg. Oppgaven ligger altså ute på Gathering.org på Creative Competitions Themed Concept Art. Det en liten beskrivelse av en setting dere skal sette dere inn i og illustrere. Og det fortsatt ikke for sent. Som dere ser, så kan det gjøres på 55 minutter, sånn som Tina gjorde. Så sett i gang. Og vi fortsetter med foredrag her litt senere ettermiddag. Da er ikke det i huet når vi fortsetter, men rundt klokka 5, tror jeg. Så be back.